Togpassasjerene her til lands er mindre fornøyde enn før. Det viser Jernbanedirektoratets undersøkelse av kundetilfredshet. Det er særlig punktligheten og kundeinformasjon når togene ikke er i rute som gjør at mange ikke er fornøyde. Særlig på Østlandet har det de siste månedene vært mange avvik og lav punktlighet, i tillegg til problemene med Follobanen.